trener for Ålesund er Frode Fagermo. Og der er oppgjøret i gang. Vinner hjemmelaget ballen i gunstig posisjon. Kommer skuddet, og det er kampens første mulighet. Det banker den over da. Og gjør feil sånn som her. Mister ballen da i farlig posisjon. Reels nå på 18 meter. Kommer et nytt skudd, og det er en god mulighet. Det får hjemmelaget. Ålesund nå. Kommer skuddet også. Det er en brukbar mulighet igjen. Det. Sånn, den skal slås inn denne gang. Kommer corneren. På første, og der sitter skåringen for gjestene Ålesund. Gjestene tar ledelsen 1-0. Vært best i siste minutt. Der holdinga startet. Kristiansen nå får slått den inn, og der sitter utligningen for hjemmelaget. Kommer egentlig ut av ingenting, men kommer corneren. Godt slått den, men keeper får boksa ut først, så blir det en ny mulighet. Blokkert, og så sitter 2-1 plutselig. Ettertrykk etter en corner, så kommer scoringen. Et herlig skudd. Og kommer. Går helt gjennom til Avdal. Kommer også innlegget, og det er på huet til Reeves, som setter inn 2-2. Et herlig innlegg fra Avdal. Enkel jobb for der blåser. Da kommer Ålesund igjen. Herdela, som igjen har startet denne omgangen frist. Blir det en god mulighet, og til slutt får Lankås. Hasselhor vinner tilbake den prøveskuddet, og går kommer det en god ball der. Og så er det alt for sent, og det skal være straffe, og det blir det også. Bommer helt på. Nilsen får klarsignalet, skyter og setter den sikkert forbi Lankås. Gjestene tar ledelsen 3-2. 1-0 etter 16 minutter. Berre utlignet. Etter 29 så var det Håheim som banka inn 2-1.